Da er det Ja, i dag skal dere få være med dagens oss jegerpinglene jakttur. på en litt sånn minutt for minutt på jakta. Vi har litt humor og snakker sammen, og det skjer litt forskjellig. Og så får vi se hva som skjer. Ja, skal vi se da, om det blir noe fugl på den ene i dag. Der ja, det finner vi fortsatt. Ja. Det er noe elgbæsj nedi her også, som vi må ta med oss. Pakka det ned i sekken for å få litt næring. Ja. Det tok litt tid da, vet du. Ja, det er mye både elgemøtt og andre ting ute i naturen. Ja, det er det mye av på egen eiendom også. Er det ender du driver og satser på nå, eller at det kommer an? Anner, ja. Hvis det kommer sånn der... Badeand? Sånn badeand med plastikand, vet du. Ja. Som har sånn andeløs Ja da. i elva. Så kraftig plastikand. Ja. Nei, det er jo greit, i og med at vi aldri har vært inni her før, og vite at den bekken Tenkte det jo. Den går ned. til der bilen er faktisk. Så vi holder oss i nærhet så vi finner bekken. Og hvis du blir litt i tvil, så vet du at vi har bekken. Ja. Så det er det. Da var det ikke noe fugl og and. Det vi alltid legger merke til når vi kommer litt sent. Altså, det er selvfølgelig med årstiden og at det blir kaldere og sånn også, men jeg ser i de områder hvor det ikke er elgjakt, så er det nesten like mye liv i store deler av oktober som september. Ja. Mens de steder det er elgjakt, så er det veldig fugleliv og støkker opp storfugl og alt mulig, fram til elgjakta begynner, og da er et lite opphold i småviltjakta.
Og da har disse elgjegere bråka lagd så leven. Så for dem har bikkjer som går på los, og maskiner som drar ut. Skremmer det meste. Ja, og det er jo kommersiell jakt. Her i Norge da. Det er klart, borte i Alaska og Kanada og sånn, så driver de ikke sånn. Der kan alle som bor der felle seg en elg. De løser antall gevirer, liksom. Og de til selvforsyning og sånne ting da. Og det er ikke liksom store rikmanns elgelag som driver kommersielt og tar ned en haug, liksom. Så jeg må jo si jeg har mye mer sansen for den sånn som de driver der, men det er klart, der er det like mye jobb å finne viltet som når du jakter elg, som når du jakter fugl her. Og så må de jo gjerne dele det opp. De kan jo bruke ATV og litt sånne ting, men det er en helt annen jobb. Da er det jakt. Der er elgjakt og jakt. Her får du servert fra bikkjene og sitter på post og maskiner. Så han merker det at det blir veldig tyst i skogen, alle steder der de har drivet med elgjakt. Jeg tror det er like stor sannsynlighet for at du får skutt i badehatt som jeg ser noe storfugl. Ja, akkurat nå så er det. Men når det er sagt, så har jeg ruslet, og det har vært helt dødt, og plutselig så flakser Ja, opp. det kan man. Så for storfuglen er rundt her. Ja. Så, neida. Vi ser litt til. Nå ser vi en småsvær som går ned i bakken, så... Ja, her ser vi igjen en av jegerpimlene i sitt naturlige habitat. Han går rundt i skogen og leter etter en make å pare seg med. Dere ser, han går med målbevisste skritt. Stay tuned, folkens. Ja, der må jo teste selfiestanga mi også. Ja, har du noe visdomsord å si til folket, Terje? Nei, ikke akkurat på sånne fot. Sittende grunnlag. Har du noen kloke tanker til oss? Terje, har du noen tanker? Ja. Tenker du i det hele tatt? Jeg tenker for mye. Ja. Her, vet du, se. Der det er jo kjekke disse her da. Kunne få litt sånn avstand til gærningene. Skal vi se da. Her er sekken, vet du, og hagla på plass. Når det kommer fugl og vi skyter en fugl, da er vi for sent ute. Så da skal dere i hvert fall få lov til å
Ja. Nå har jeg slått på videoen. Det er koselig at dere er med oss i dag og kan holde oss med selskap. Ja, kanskje en liten jeg kan komme med koppen min, ja. Ja, det er koselig. Vi tuller ikke det. Det er kjempetrevelig at dere vil være med oss på tur. Så nå har vi brukt kamera til en Terje. Så da er mitt full med strøm, så da tenkte vi å bare la den stå her. Er vi heldige, så kommer en fugl mens vi er her, og da kan dere jo få sett at vi skuter fugl. Men vi har jo ikke kvalitetskamera, så vi får zooma inn og på den måten som enkelte sånne proffe jaktkanaler driver med. Så da er ikke kanalen vår den rette. Men hvis dere vil følge med to amatører og enkle karer fra bygda, da er dere kommet til riktig kanal. Ja. Men du skjønner, jeg synes egentlig det er mest interessant selv, om jeg skal følge med på kanaler hvis jeg ser noen som ikke er disse der som er helt blankpolert, og det ser ut som NRK har vært liksom på... Ja. Ja. Det er fine områder innover her. Så, den har liksom vært her en gang nå, og vi har vært opp og ned, ikke sant? Så neste gang så kan den på en måte sette fra seg sekken og sånn, og så kan den gå. Ja, for da vet du denne plassen, ikke sant? Ja, og det er veldig lett å se og orientere seg i forhold til åsryggen bak deg, hvis du ser den. Ja. Se bak. Altså, man ser, og da vet den retningen inni der, og da kan den gå litt sånn smygejakt. Støttejakt innover der. Ja, for da du kommer hit, så skal du klare å over, ikke sant? Ja. Men det er sånn å gjøre hvis den ikke er, ja, se på kart og kompass da.
Men selv den som altså jeg har jo lært kart og kompass, men du jo avhengig av da også å kjenne terrenget. Du må ha noen sånne punkter hvor du vet at det det på kartet her. Det kan hende jeg tar med seerne en liten tur på smygjakt herfra. Det var litt mat også. Det var pappa som var. Jeg får nevne middagen til Heidi, hører ut som den. Ja. Var det bangobad? Bangobad, ja. Ja, dere har vel hørt om Modum bad, folkens? Vi funderte på å ha en litt annen variant da, bangobad. Da har vi badestampen hjemme. Er det isbad også? Ja, det kan være isbad også, ja. Det ikke noe unnskyldning hvis ikke har råd til bad. Så da det for bangobad, det for sånne som redde for bang. Så det liksom at det må gå med skarpladd, revolver eller pistol rundt og ta badestamp med det. Må holde noe over vannet da. Bangobad. For psykiatriske tilfeller som skuddredde. Det lang ventetid å komme inn da. Ja. Man begynner å legge en søknad til nå. Dette kommer til å ta. Den som blir prioritert, det den som har støttet kanalen med mye på Vipsen vår. Ja. Det det første som kommer inn. Ja. Og så kommer de som mest skjelvende etterpå. Det liksom... Ja. Det et veldig fint tilbud til de som i hvert fall veldig redd for å trykke av. Ja. Og hvis den skikkelig på jegerprøver og forskjellig, så det Det er kjekt å så ta inn kanskje en egen gruppe med folk med aggresjonsproblemer da, vet du. Ja. Viktig at de ikke skuddredde. Ja. For har de aggresjon, så det viktig å skyte mye. Ja. Nei. Men det må jo sies da, at vi begynner med skuddsikre vester da, til første dagen. Ja, men det greit det. Sikkerheten i høysetet. Det blir mer og mer liksom avslappet, så vi kjenner at det noe i det der også. Absolutt. Det vil antageligvis kanskje stor mulighet at det blir det eneste sånn type tilbud da, i Norge. Ja, jeg tror det. Til slutt så det alle vil på bangobad, vet du. Vi ikke på Modum bad lenger, de vil til bangobad. Det har jeg kjøpt her, eller? Nei, jeg venter litt, ja. Men det inklusiv i behandlingspenger, eller man har med det selv? Ja, det spørs om de har lisens eller ikke. Hvis de ikke har lisens, så får de lånt. For det kan hende, det en del sånne pasienter da, til psykiatrien som ikke blir regnet som egnet. At de ikke får lov, men da kan vi låne til dem. Det et lite tillegg da. Ja, da må de vipse litt ekstra til kanalen. Ja. Skal vi se da. Da går jeg en liten smygtur, Terje. Ja, jeg hørte rypeklukking her i stad, borti her et sted. Da var jeg en tur her, men så når jeg kom her så var den lenger unna.
Rypa da, den har ofte en tendens til også å trykke. Det vil si at hvis han hører det kommer folk og sånn, så kommer det veldig brått, kan du støkke den opp sånn flyr, men hvis du rusler rolig og han hører lyder, så gjerne holder han seg helt i ro på bakken. Det er veldig vanskelig å se, det er mye lettere med fuglehund selvfølgelig, som peker hvor den er. Men du kan gå forbi den 5 meter unna, og hun holder seg helt i ro. Så det er liksom, gjelder å studere, i tillegg til du studerer tretoppen i forhold til storfugl og sånn da. For den kan jo være i tretoppen, eller så passer du en storfugl, så er det som regel så flyr den opp. Og da får du jo god skuddmulighet. Men rype kan du selvfølgelig også støkke opp. Det er også gjerne fuglehund også gjør, i tillegg til å peke mot den. Men veldig ofte så trykker den. Holder seg i ro for at du ikke skal oppdage den. Det er sånn forsvar som han har mot rovvilt da. Jeger og rype er godt. Det var jo på ene bryllupsdagen jeg og sjefen min, fru Kvamme, hadde det. Hadde vi ikke rype da? Nei, vent litt, var det rådyr? Vi hadde i hvert fall fjelløret til forrett. Nei, det var kan jeg husker ikke. Det er veldig godt i hvert fall. Jeg ser du går i myr, vet du. Jeg har aldri vært våt inne i disse skoene. Samme hvor jeg har vassa. Det er finske haria. Haria er det, tror jeg det er harila. Det er noe av det beste jaktstøvla du får. Nå hørte jeg en fugl oppi, ikke langt unna her. Det er jo tvilsomt det kom med på kamera, lyden, men jeg hørte det. Det er helt fantastisk å være på sånne jaktturer. Trenger ingen liksom behov av at den må få skyte i noe for at det skal oppleves som en vellykket jakttur. Det er rekreasjon og god helsegevinst og trim og god prepping, og den blir liksom kjent overalt i naturen.
en av de tingene da vi har tenkt på, som kan gjøre at vi kan få enda bedre bilder og sånn. Heve nivået på kanalen, det hvis noen støtter oss, så vi kan få et bedre kamera, som da kan jo vise mer, ha muligheter til å vise mye mer i forhold til både jakt og enda mer kvalitetsbilder. Man kan jo få også sånne kameraer du har på rifla og hagla da. Men dem dyre. Det var ikke vi råd til å bare punge ut, dessverre. Ja, nå dere altså med meg ut på litt smygjakt med at jeg har mobilen på hodet. Jeg har en sånn jeg kan feste mobilen på, så tre rett og slett på huet mitt. Det liksom det nærmeste vi kommer i forhold til hva utstyr vi har, i forhold til at det kan potensielt kunne få filma da, når vi skyter noe. Men jeg går jo på masse jaktturer, og enkelte år så har jeg skytet masse fugl, og så det enkelte år jeg ikke har skytet en eneste fugl. Altså, jeg kunne ha skytet holdt jeg på å si fossekall og linnehell og sånne ting, men det gjør jeg jo ikke da. Så det, ja, om det er år jeg ikke skyter noe, det vel sjelden, for som regel så brenner jeg vel av noe skudd på noen kråker og greier. Skal vi se, jeg hørte litt fuglelyder nedi her også.
Der hører vi nok noen andre jegere inn på åsen.
Der, ja. Du skjønte at jeg plystret for å høre hvor du var hen? Du skjønte at jeg plystret for å høre hvor du var hen? Ja. Nei, altså jeg har jo Åsryggen der. Jeg fant ikke berget. Altså jeg hadde kommet ned til veien. Ja. Men jeg må jo... Nei, det er derfor jeg plystret for å... Ja, nei, skrike må det være. Jeg hørte plutselig det plystret. Nei, for jeg har gått... Jeg har hatt full kontroll på åsen der. Det er fint område borti her. Det løp rype, vet du. Rett, eller et lite stykke nedenfor. Jeg så den ikke, men jeg bare både hørte lyden og at den løp bortover. Så gikk jeg litt etter, men jeg klarte ikke å se den da. Så det er... Hæ? Ja, nå er det du som har gått kortest, så nå har jeg gått mye alt og fram for å finne den plassen. Så nå regner jeg med at du... Ok. Skal vi se. Det går ikke kuer oppå her. Nei, dette kan være bjørnebæsj. Ja, mengden her så er det nok mest sannsynlig det. Han er jo ikke så svart som når jeg så ved siden av bjørnespor da. Ikke så langt unna jeg har sett ferske bjørnespor her og bjørnemøkk, vet du. Skal vi se. Er den sånn? Ja, så det er ingen av de hjortevilta som har sånn mengde. Nei. De har kuler. Du kan si da, når jeg så fersk bjørnemøkk, så var den mye svartere. Men jeg kan ikke skjønne hvem annen av dyr som skal ha sånn mengde. Så konsistensen og... Nei. De kommer ikke hit. Så... Nei, det er jo ikke langt unna her. Som jeg og Heidi, når jeg hadde med den ene gangen jeg hadde med Heidi, så vi den svarte med blåbær i, og så var det ordentlig bjørnelabber rett ved. Skal vi se, og da en pause fra filmingen. Ja, folkens, da skal vi i hvert fall... Skal jeg sette han på her litt da, så bare la han stå og filme i tilfelle vi... Vi rekker jo aldri å ta han opp når det kommer fugl og vi skyter en fugl. Da er vi for sent ute. Så da skal dere i hvert fall få lov til å Da er du på film. Da skal vi nå bevege oss i retning mot bilen igjen. Lurer på om du skal se på zoomen her, men zoomen på kamera, hvor er du vil ha den på? Der, ja. Og så huske på at Ja. du... Og så gjør jeg sånn, ja. Ja, Kan større den, ja. men liksom, pass på å få liksom med deg... Jeg får ikke zooma ut og inn. Oi! Au. Slå... Det må du få av. Ja, jeg klipper vel inn
sklei på mose og smalt sida på denne hintet her. Kan dere se det på litt senere film at Blåveis. ja, jeg vet ikke, det er ikke akkurat på Blåveisplassen, tror jeg, men det var nedenfor. Ja, det kan bli litt hevelse der, tror jeg. Det var som å få en jernstang over der, vet du. Ja. Den smalt skikkelig inntil. Kjenner dette der. Det har gått robust og har fått en smell før. Ja da. Det Hadde vært sturslig, hadde gått og grine hele veien nå da. Ja. Sturslig film. er ikke problemet at det før, hvis det var noen folk som sto bak det, så ble jeg bare sinna. Ja, ja. Men nå hadde jeg ikke grunn til å bli sinna, da, for at det, Nei. hagla kan jo ikke noe for at Nei, den smeller borti meg. nei, jeg kan ikke det. Jeg selv at jeg skal på mote. Ganske uskyldig den. Nei, ja, men det... Nei, jeg er veldig ofte sånn at jeg kjenner smerte kun et kort øyeblikk. Og så går det over. Kjenner jeg ikke noe. Ok. Altså, når jeg kvesta 2 fingre med motorsag, kjente ikke noe. Vi ble helt sjokket, da hadde det vært borti at noen liksom... hun sydde og dreip på over 1 time, 1,5 time, uten at jeg liksom... jeg vet ikke. Det er et eller annet... Da hadde du ikke bedøvelse? Et eller annet kroppen liksom gjør ut. Jeg sier ikke at jeg ikke kan, men at jeg... Da hadde du ikke bedøvelse, altså? Når du Nei, sier... altså hun satt ikke, jeg sa, ja, nei, det er bare å sy, sa jeg, så, for at hun sa det var så festet, så hun ville ikke klare å få bedøvd det. Nei. Så, men, nei, hun hadde sagt ikke det at, vi må ha litt forskjellige åpne tider. Jeg snur kameraet, men bare ser hvordan det blir. Hvis jeg får gjort det, bare sånn... Ja, det må du prøve, vet du. Der, ja. Ja, dette har vært egentlig mye bedre TV. Nei da. Ja, der, det var det. Nei da. Det er en søtere jegerkugge. Ja, litt mer ufarlig, ja, liksom. Sånn. Jeg blir sånn skuddredd. Det blir kanskje nostalgia nå, hvis jeg får blåveis. Da liksom, føler jeg det er som i gamle dager når den Ja. Vi får sette over at sjefen... Nei, men det er ikke noe problem dette, men også bare trykke på, eller altså, så kjører jeg. Så det er bra. Ja, den funker. Ja. Kjenn på det. Litt sola frem igjen nå. Det er bra. Opp der vi har vært. Mhm. Og sveipe opp der vi har vært her, ja. Se rundt til siden, vet du. Så du får busketoppene og alt, så stilig det. Oppe der du er. Det har vi vært. Oi, her er det. Innenfor. Litt amatørmessig filming. Men, Det var veldig nære at jeg hadde spottet den rypa, altså. Mhm. Det var ikke langt unna, men det var litt buskas og sånn. Mhm. Både lagde rypeleder og løp, tettakken, bortover bakken. ja, for det var ikke når jeg kom og plystre det. Så jeg er sikker på det. Nei, det var lenge før. Jeg plystra på deg. Jeg tullet jeg da. Ja, nei. Og dette her er rene sånn fossefall, flere sånne trinn oppover. Utover der. Det er fin natur her, men det er fin natur. Så fordelen her da, vet du, se her. Om du gjør sånn, så blir det ikke sånn kjempefort uansett da, vet du. Ja, det blir mer smooth. Ja, så det er veldig fint. Så det er bra det at vi har oppgradert oss litt også. Til slutt så har vi vel NRK og TV 2, tenker jeg, som går bak og filmer. Ja. Det er dette. CNN og hele pakka liksom følger oss. Nei, da har vi kommet litt ut av det fokuset vi skal være på, tror jeg. Hvis det ble så populære.
Får vurdere etter hvert da, vet du, å skifte navn fra jegerpinglene til jegergigantene. Ja, det er klart. Det er greit å orientere seg sånn at man vet at vi skal ikke krøsse i bekken, ikke Nei. sant? Vi skal... Det er sånn. Følger den med nå. Det er ikke bare, ja, jeg sier det til kamera også, at vi har snakket om det, at det at vi er observante på lyder og natur, hvordan det ser ut, det handler jo ikke bare om å oppdage vilt, men liksom når du går på nye steder og inn i villmark, så er det jo vesentlig for å finne veien tilbake igjen. Så sånn at du ikke har high-tech GPS og sånne ting, men det er klart, dem virker jo ikke overalt. Oppi her er det mange steder du ikke får GPS-signaler også. Og så er det jo kart og kompass da. De har jo mer kompass, men de har ikke kart, så det er ikke så veldig mye det alene. Nei. Det er vel å fiske opp kart-kompass-kunnskapen, i hvert fall trenger jeg det. Jeg har lært det liksom, men jeg har brukt det lite når jeg har vært på jakt. Jeg har liksom gått på magefølelse og ting jeg kjenner igjen i naturen og sånn biter meg merke i med tanke på å komme tilbake. Det er klart, da blir den mer kjent enn å gå slavisk på en kurs. Ja. Men det er nok ålreit å kunne ha litt mer trygghet på kart-kompass. Ja, vi hadde jo en gang, Terje, at jeg og du, vi var jo på et område og hadde gått og jakta, jeg husker ikke hvor mye klokka var, men vi var jo i utgangspunktet sånn ved 4-tida også, eller noe sånt nå, og så endte vi opp sent på kvelden, fordi det var liksom stadig vekk nye teiger og myrer, og alt var likt. Så vi gikk jo lenge da, vi fant jo fram til slutt, men vi måtte jo gå med hodelykt og sånn, før vi fant fram til veien. Ja da. Det var jo brukt en 4-5 timer før vi fant igjen bilen. Det kan nok hende. Jeg mener det. Var det ikke da kjæringa di ble litt nervøs da, Terje? Kom ikke hun kjørende opp fordi hun ble litt nervøs? Jeg mener det. Ja, jeg mener at jeg kom opp så ut til hvor var den da. Det var et eller annet. Nei, det er jo i områdene der, og det er jo ikke så langt unna her. Så er det mange, det. Det er det. Det er godt av det. Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det spiller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag.